Er vi spent, helt til slutt, er vi alle dere tre, er vi spent på hvordan det skal gå med Ukraina-krigen hvis den fortsetter inn i det amerikanske presidentvalget? Ja, det er nå som er the window, 2023. Fordi? Det er nå det gjelder, ikke sant? For neste år er all politisk energi sugd inn i en forferdelig valgkamp i USA, hvor to gamle menn står mot hverandre. Ja, altså det er jo ganske negativt, det der bildet som vi ser tidsmessig. Jeg tenkte mer på om utfallet av den amerikanske valgkampen kan spille en rolle på hvor lenge vi skal fortsette å levere våpen og matforsyninger til Ukraina. Ja, jeg mener, hvis Biden vinner, som er det beste for hele saken, så vil jo antageligvis europeerne arve mye av Ukraina-regningen i alle fall, og kanskje ansvaret etter hvert. I og med at USA har gitt og gir 90% av våpenhjelpen og lederen. Hvis republikanerne vinner, så kan det jo bli veldig mye verre. Da kan det jo ha en Trump déjà vu all over again, som amerikanerne sier. Okay. Men hvis krigen varer i 2,5 år til, da er du inne i en frossen konflikt, som kommer til å ligge der i lang tid. Det er derfor, som Janne sier, det er forhandlinger, tar lenge til forhandlinger. Jo, jeg innser den logikken der, altså, men jo raskere vi kan få det til og bidra til det, jo mer kan vi kanskje unngå nettopp det scenariet at Vesten ikke er slik det er i dag. Er det det man... Jeg forstår at det er vanskelig å si noe om republikansk eller demokratisk seier, det amerikanske presidentvalget, men det er kanskje... Ikke så annerledes tenkt. Jeg har diskutert dette her med Ukraina-trøtthet, Ukraine-fatigue, med Biden, med representanter for Biden-administrasjonen. Mm. Og har litt talt lenge som bare avfeide det hele tematikken, og viste helt konkret til at når Biden-administrasjonen hadde gått til den amerikanske kongressen med ulike former for støttepakker, så hadde de fått dem tilbake med liksom tillegg på tillegg på tillegg. For det var tverrpolitisk i den amerikanske kongressen at her skal man støtte Ukraina, og det hadde tatt de alt for lite fra Biden-administrasjonens side. Og sånn har det egentlig vært ganske lenge. Det er stor grad av tverrpolitisk enighet i USA om å støtte til Ukraina, men selvfølgelig er det en valgkamp under oppseiling, og det, selv om det har sett sånn ut hittil, så vil det ikke være evig. Men det ligger også en sånn arbeidsdeling her på tvers av Atlanteren, så det er bare de militære realitetene som tilsier at når hovedstøtten til Ukraina er det vi gjør militært for dem, så er det naturlig at det er USA som tar en lederrolle som den suverent sterkeste militærmakten. Men når vi en dag er det sivile, humanitære gjenoppbyggingsarbeidet, bistand til Ukraina, som er det viktigste, så er det helt naturlig at Norge og resten av Europa, EU som fellesskap, tar en mye større del av byrden og ansvaret.